mener Rødt at rike er dårligere mennesker enn andre? Overhodet ikke. Men vi skal bidra det også, som folk flest gjør. Folk flest skatter vanvittig mye av inntekten sin. De rikeste betaler nesten ingenting i skatt. De kan også bidra, og ikke minst samfunnet har gitt dem masse muligheter. Samfunnet gir dem helt gratis arbeidskraft utdannet. At folk som jobber for dem kan få barnehageplass til barna sine, kan få gratis helsestell. Dette er jo samfunnet som gir dem tilbake til de rike. Da burde de også kunne gi dem tilbake til samfunnet i form av at de skattlegges på en rettferdig måte. Det mener vi er helt rett og rimelig. Altså, nå er det alt for lavt skatt.